Mange vet at Nord- og Sør-Korea er delt i to av en demilitarisert zone. Men ikke alle vet at Norge og Sverige også hadde en sånn zone. Og det var faktisk inntil ganske nylig. Under unionsoppløsningen i 1905 så var situasjonen veldig spent. Sverige ville egentlig ikke gi Norge sin frihet, og det var fare for krig. Langs grensa så var det mobilisert 70 000 soldater. Men ikke ett skudd ble løsnet. I stedet for så samlet politikerne seg i Karlstad og forhandlet fram en løsning. Løsningen på konflikten, den ser vi her. Fredsavtalen den etablerte en demilitarisert eller en nøytral zone som gikk fra Hvaler langs grensa, ca. 15 km inn i landet på begge sider, nord til Elverum. Og i det området så fikk ikke en eneste bevæpnet soldat lov til å oppholde seg. Det var ikke lov med noen militær aktivitet, og flere av de norske festningene som lå inne i området måtte enten rives eller avvæpnes. Man demonterte kanonene og sendte dem vekk. I teorien så var det sånn at hvis man for eksempel skulle frakte militært mannskap fra Kristiania til Bjørkelangen, så gikk veien så vidt innom zonen, og da skulle man egentlig stoppe, ta ut sluttstykket på våpenet i de 10 minutterne det tok å kjøre gjennom zonen. Etter hvert som tida gikk, og spesielt etter 2. verdenskrig, så ble Norge og Sverige enige om at zonen ikke trengtes lenger og kunne avvikles. Men da var det blitt kald krig, og Sovjetunionen protesterte mot det de oppfattet som at NATO-grensa ble flyttet nærmere Sovjet. Så ikke før i april 1993 så kunne Norge og Sverige bli enige om en avtale der den zonen ble formelt avviklet. Og så kan man jo spørre om den hadde noen praktisk betydning, og på slutten i hvert fall så hadde den ikke det. På norsk side, på 70-80-tallet, så var det holdt store militærøvelser, og man brukte skytefelt inne i zonen med maskingevær og bombekastere. Mens på svensk side så hadde man også militærøvelser, og sprang man rundt i skogen og øvde på krig, men uten våpen.